Når vi skal løse ligninger som inneholder parenteser, så kommer det til en del ekstra rekkenoperasjoner, og i boka så blir disse rekkenoperasjonene referert til som algebra-reglene, og jeg skal vise hva jeg mener med det. Vi er på side 87 i boka, og det er fint om du også er det når gjennomgangen foregår. Når vi løser ligninger som inneholder parenteser, så kommer det altså noen ekstra rekkenoperasjoner til. Alt dette her som skjer, eller to punkt som skjer, det skal skje i en bestemt rekkefølge. Rekkefølgen, den er som følger. Det første du må gjøre, det er å sjekke over ligninger og finne ut om det er noen parenteser som du kan multiplisere noe inn i. Altså, du ser, står det tall uten gangetegning mellom foran parentesen, så må du multiplisere dette tallet inn i parentesen, multiplisere begge ledda inn i parentesen. Så løser du opp parentesene, og da må du ta hensyn til om det står pluss eller minus foran parentesen. Står det minus foran parentesen, så må du bytte alle fortegna inne i parentesen. Står det pluss foran, så trenger ikke du gjøre noe med det som er inne i parentesen. Disse to første, multiplisere inn i parentesene og løse opp parentesene, er det som blir beskrevet som algebra-reglene i boka. Så kommer ligningsreglene, og da er det flytte- og bytte-regelen, det er multiplikasjonsregelen, og det er divisjonsregelen. Når det gjelder ligninger med parenteser, så begynner vi å få ganske grei vanskegrad på regnestykket våre. Og vi må huske det at her er det to ekstra punkt vi må følge før vi går i gang med disse her ligningsreglene. Og disse to ekstra punkter, der må vi gjøre først, og det blir kalt for algebra-reglene. Men det er en del av oppskriften, sånn at det første du gjør, det er å sjekke om det er noe du kan multiplisere inn i en parentes. Deretter så løser du opp parentesene, og det du må ta hensyn til, om det står minus eller pluss foran parentesen. Står det minus, så må du bytte alle fortegna inn i parentesen. Står det pluss, så bare løser du vekk parentesen uten at det skjer noe. Så kommer ligningsreglene. Du samler x-ledder på venstre side og tallet på høyre side, det som jo er kjent som flytte-bytte-reglene. Og deretter er det multiplikasjonsreglen, dersom den er brukbar, og divisjonsreglen til slutt. Jeg tenker for meg tre eksempel oppover her. Og det er 341b, som du finner på 87, side 87, 343b, som også er på side 87, og 344c, på samme side. Vi begynner med 341b, og da følger vi oppskriften. Det første vi gjør altså er å multiplisere inn i parentesen. Vi sjekker hvor er det vi kan multiplisere inn. Der er det ingenting å multiplisere inn, for her står det 2 minus. Foran den parentesen står det ikke noe tall, men her står det tall foran parentesen. Der er ikke noe tegn imellom. Det betyr altså at der er et gangetegn. Det er jo sånn det er, sant? Står det ikke noe tegn imellom, så er det et gangetegn der. Og det tallet, 3, skal ganges inn i parentesen. Og husker vi fra algebra-kapitlet at når du skal gange inn i en parentes, så skal 3-tallet ganges både med 2x, og med 3. Da går vi i gang. De ledder som du ikke kan gjøre noe med, de skriver du bare direkte ned. 2 minus x pluss 7 er lik. ...6x pluss 9. Grunnen til at jeg beholder den parentesen, det er rett og slett at punkt 2 er løse opp parentesene. Altså, vi beholder den til vi har løst opp. Den andre grunnen er at jeg her vil vise deg at her står det minus foran parentesen, her står det ingenting foran, sånn at da kan du bare løse den opp uten at du trenger å forandre fortegnet inni. Mens her som det står minus, da må du forandre det fortegnet der til minus. Så i neste utregning så har vi 2 minus x minus 7 er lik 6x pluss 9. Da har vi multiplisert, vi har løst opp, og vi går over til å samle x-ledder på venstre side og tallet på høyre side, altså flytte-bytte-reglene. Og
Da kan jeg flytte 2 over til høyre side, og jeg får minus 2. Jeg kan flytte minus 7 over til høyre side og få pluss 7. Minus x gjenstår, og x flytter jeg over til venstre side og får minus x. Og det vil se slik ut. Minus x minus 6x er lik 9. Og egentlig hvilken rekkefølge du flytter deg er jo ganske uvilkårlig, men du må sørge for at du får forandre fortegnet. Slik at nå er 9 pluss 7 minus 2. Ja. Minus x minus 6x. Vi regner sammen, og da får vi minus 7x. 9 pluss 7, det blir til 16. Minus 2 er 14. Da har vi regnet sammen, og så må vi sjekke. Kan jeg nå bruke multiplikasjonsregelen? Nei, det kan ikke jeg. Kan jeg bruke divisjonsregelen? Ja, det kan jeg. For jeg skal få vekk det 7-tallet, og mellom her så står det jo 7 ganger, så da må vi bruke det motsatte, altså divisjonsregelen. Så vi deler på minus 7 på begge sider. Sette inn en liten brøkstrekk. Og vi får at x er lik 14 delt på minus 7. Da får vi negativt svar. X er lik minus 2. Så ser vi på 343b. Jeg bruker samme oppskrift. Sjekker først om det er noe vi kan multiplisere inn i parentesen. Ikke der, ikke der. Men der kan vi multiplisere inn i parentesen. De andre lar vi bare stå. Og vi får 6x minus 2x pluss 3 er lik, behelde parentesen, 4 ganger 2x, det er 8x, minus 1 ganger 4 er minus 4, pluss 5. Punkt 2, løs opp parentesene. 6x minus 2x minus 3, husk at vi skal bytte fortegn inn i parentesen når vi løser opp dersom det står minus foran. Er lik. Her står det ikke minus foran. Det står ingenting. Og det betyr at det står pluss. Altså løser vi opp uten at vi bytter noe inn i parentesen. Sånn. Så flytter vi og bytter. Og her er det 8x som skal over på venstre side og bli til minus 8x. Og det er minus 3 som skal over på høyre side og bli til pluss 3. Så da får vi 6x minus 2x. Minus 8x er lik minus 4 pluss 5 pluss 3. Så regner vi sammen. 6x minus 2x, det blir 4x. Minus 8x er minus 4x. Og så har vi minus 4 pluss 5. Det blir 1 pluss 3 er 4. Så sjekker vi, kan vi bruke multiplikasjonsregelen her? Nei, det kan ikke vi. Kan vi bruke divisjonsregelen? Ja, det er det vi kan. Vi kan dele på minus 4 for å få vekk det 4-tallet der. Jeg setter brøkstrekk. Og svaret vi får er x er lik 4 delt på minus 4 er minus 4. I det siste stykket som vi skal løse, 344c, så gjelder det å holde helt kontroll på de forskjellige operasjonene som vi skal gjøre. Og vi begynner også nå med å sjekke ut om det finnes noen plasser vi skal gange inn i parentesen. Og da tenker vi for oss egentlig ledd for ledd, og så ser vi der har vi 2 utenfor en parentes, den skal ganges inn. Her har vi ingenting utenfor den parentesen. Og der på høyre side har vi et tall som skal ganges inn i parentesen. Og det som jeg sier her
er at når vi har minus foran, så ganger vi likevel inn bare et positivt tall. For minusen den får innvirkning først etter at vi løser opp parentesen. Sånn at det vi gjør her, når vi ganger inn, er at vi sier 2 ganger 4x, og vi får 8x. Og vi sier 2 ganger 3, og vi får fortsatt pluss 6. Det samme her. Vi ganger inn 4-tallet slik at vi får 8x her, og vi ganger inn 4-tallet slik at vi får pluss 12. Så når vi løser opp, er det at vi bytter det fortegnet som er inne i parentesen. Ok, da setter vi igång og vi flytter ned de ledder som vi ikke gjør noe med, og de ledder som vi ganger inn i parentesen, de lar vi stå i parentes fortsatt. 6-tallet flytter vi ned, minus, setter ny parentes, ganger inn 2, ganger 4x, det blir 8x, 2 ganger 3, det blir 6. Her var det ikke noe vi skulle gange inn, så da bare lar vi det stå sånn som det står, setter er lik, 3-en flytter vi ned, det var ikke noe vi skulle gjøre. Her ganger vi inn i parentesen 4 ganger 2x, det blir 8x, og 4 ganger 3, det er 12. Så da har vi ganget inn alle de plassene som vi kan gange inn, og det neste vi da skulle gjøre, det var å løse opp parentesen. Så da får vi 6 minus 8x minus 6. Pluss, da er det pluss foran parentesen, da kan vi løse vekk uten å bytte noe inn i. Er lik. 3 minus, og da får vi 8x der, og her minus 12. Det neste vi skal gjøre er å bruke flytte-bytte-regelen, og da vil jeg ha x-leddet over på venstre side, og jeg vil ha tallet over på høyre side. Så det gjør vi det. Vi har minus 8x pluss x. Det var alle x-ledder på venstre side. Og så flytter vi over den, slik at vi får pluss 8x er lik. Og så har vi 3 minus 12. Så vi tar det litt sånn systematisk. Da hadde vi pluss 6, det blir minus 6. Minus 6 som blir pluss 6, og minus 5 så blir pluss 5. Da tror jeg at vi har fått med alle. Vi bare teller over. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, alle ledder skal være på plass. Jeg tror vi har byttet sånn som vi trenger å gjøre. Så regner vi sammen. Og da har vi minus 8x. Og vi ser at minus 8x pluss 8x, ja, det blir jo 0x. Og så har vi pluss x. Så da har vi altså x igjen på venstre side. Og så har vi 3 minus 12, det blir minus 9. Minus 6 pluss 6, fortsatt minus 9. Pluss 5, så da har vi minus 4. 2 streker under svaret.